Jeg heter Bøye Martin Skeie. Jeg trener capoeira. Jeg trener med Grupo de Capoeira Contemporânea Beija-Flor. Vi kaller det capoeira CBF. Jeg har holdt på med capoeira siden jeg var 16 år gammel. I dag er jeg 27. Jeg begynte med capoeira fordi jeg synes det så veldig fascinerende ut og gøy ut. Jeg hadde lyst til å oppnå den samme kroppsbeherskelsen. Capoeira det er en kampdans, eller en kampkunst. Man sier det er en kampdans fordi det inneholder kampsportteknikker som slag og spark og hodestøt og forskjellige sånne. Men også inneholder det også turnelementer og akrobatiske bevegelser. Det inneholder musikk og sang og instrumenter, og man spiller forskjellige rytmer. Så derfor beveger man seg hele tiden, sånn at det ser nesten ut som en dans. Man kamuflerer på en måte kampsportteknikker inn i en dans. Nå trener vi 3 dager i uken, vi voksne. Mandag, onsdag, fredag. Barna, vi har en barnegruppe og en ungdomsgruppe. De trener på tirsdager. For å vite mer om treningstider så kan man gå inn på www.cbf.no. Det er nettsiden vår. Der står det informasjon om klubben. Akkurat nå ser du på Dark Candy TV. Na subida da ladeira, o povo canta e o povo dança, na subida da ladeira.